God dag, elever! I dag skal vi begynne på tema om filosofi. Mer spesifikt om moral og etikk. Moral og etikk er to begreper som ofte blandes mellom hverandre. Men det handler mye om det samme. Moral handler om å gjøre de riktige valgene, rett eller galt. Og etikk handler om å diskutere eller tenke hva som er rett og galt. Så de henger veldig nært hverandre. Dette er spørsmål som filosofer har diskutert helt siden det antikke Hellas. Spesielt Sokrates, som dere lærte om i 8. klasse, når dere hadde om filosofi da. I dag skal vi se litt nærmere på ulike måter å tenke etisk. Altså når du gjør et valg og mener at det er rett eller galt, hva slags logikk eller hva slags følelser er det som ligger bak det, som lar deg kunne si at det her er rett eller galt. Og de to veldig, kanskje mest vanligste måtene å se på etikk, er det vi kaller for pliktetikk, og det vi kaller for konsekvensetikk. Her ligger det litt i navnene. Pliktetikk handler om etikk knyttet til plikt. Jeg kommer nærmere inn på det snart. Konsekvensetikk er etikk knyttet til tanker om konsekvenser, altså resultat av handlingen dine. For eksempel dytter du inn et glass ned fra pulten din, så vil det antageligvis knuses. Det er konsekvensen av det å dytte glasset ditt ned. Men vi kan starte med pliktetikk. Pliktetikken handler om at det som er rett å gjøre, det riktige valget, er å prøve å bygge gode normer i samfunnet. For de av dere som ikke husker helt hva normer betydde, så var det sosiale regler. Det vil si ikke lover og regler skrevet ned i de norske lovbøkene, men regler vi som et samfunn har blitt enige om. Regler du har blitt opplært av familie, av venner og gjennom skolen til å gjøre, uten at du nødvendigvis alltid vet om det selv. For eksempel så vil du ikke plutselig sette deg ned og begynne å hyle midt i klasserommet. Det er fordi du har blitt opplært til at det skal man ikke gjøre. På samme måte så er noen av de her normene i samfunnet er normer, altså sosiale regler, som sier noe om hva som er rett å gjøre eller galt å gjøre. Vi kan ta et eksempel. Å lyge. Vi er enige i samfunnet at å lyge er feil. Grunnen til det er at hvis alle bare kunne lyge så mye de ville, hvis alle bare løg når det passet dem, så ville vi hatt samfunn hvor vi ikke kunne stole på hverandre i det hele tatt. Vi hadde et samfunn hvor det å lyge var det vanlige, og det ville vært utfordrende for oss alle sammen. Det er et samfunn ingen av oss hadde ønsket å leve i. Det hadde kanskje vært artig en dag, men jeg lover dere at dere hadde fort blitt lei. Så, det moralsk riktige er altså å prate sant, for da opprettholder vi normen om at vi alltid skal prate riktig. Altså, intensjonen er å opprettholde en norm som vi alle sammen ønsker å beholde. Et mer absurd eksempel er ta livet av hverandre. Vi er alle sammen tjent med å ikke ta livet av andre mennesker i samfunnet vårt. Vi kan alle bli enige om at det er en god regel. Ergo, vi har alle en plikt å opprettholde den regelen, og det er da umoralsk å ta livet av andre mennesker. På motsatt side har vi konsekvensetikk. Selv om de enes i til tider hva som er rett og galt, så er logikken bak litt annerledes. En konsekvensetiker vil argumentere for at det er resultatet, altså konsekvensen av handlingen, som bestemmer om handlingen er rett eller gal. Ikke normen eller reglene som ligger bak handlingen. Hvis vi tar eksempelet med å lyge igjen, så vil en konsekvensetiker si at nei, av og til er det ok å lyge. Hvis konsekvensen er større enn det å bare fortelle en løgn.
Eksempelvis, du vet hvor en venn er, og en gruppe med mennesker som har tenkt å plage vennen din, spør deg hvor vennen din er. Da vil en konsekvensetiker si, nei, du skal lyge, fordi det er skape en større glede av at han slipper å bli plaget, enn at å opprettholde denne normen om at du ikke skal lyge. Altså konsekvensen av løgnen er viktigere enn å opprettholde plikten, eller normen da, som vi pratet om i sted. Dette er to veldig forskjellige måter å se på etikk på. De har begge to noen problemer ved seg. For eksempel med konsekvensetikk, så kan det være vanskelig å måle hvor mye glede en løgn kan gi. Det er vanskelig å sette glede og lidelse opp mot hverandre. Med andre ord, det kan være vanskelig å vite hva som er moralsk riktig og feil, og kanskje til og med umulig å finne ut av. Hva gjør vi da? Hvordan kan vi da bruke konsekvensetikk som en ramme på å velge det riktige å gjøre? Samtidig så kan pliktetikken bli veldig sta. Den kan henge seg veldig opp i at nei, du skal gjøre noe på en viss måte, uten unntak. Og som vi så, det er kanskje bra å lyge for å beskytte en nær venn. De fleste ville nok absolutt si seg enig i det. Hvis dere blar opp på boka deres, og dere blar opp til side 10, så vil det der være noen punkter som sier noe om problemene ved konsekvensetikk. Videre så har dere to punkter på side 12 som nevner noen utfordringer ved pliktetikken. Vi kommer til å jobbe videre med de her etiske utfordringene. Dere skal selv også få lov til å teste dere litt. Hvor er det deres etiske kompass peker? Takk for meg, så ses vi.